Hvor vanskelig? Nei da. Vet du, ja. For jeg får veldig sånn kontakt. Ja, når jeg først skulle gjøre reklamen da, så tenkte jeg at Tine var et veldig naturlig valg. Du sa jo at jeg ikke skulle gå på det merket. Vi har delt arbeidsplass i mange år, fjøset. Og der har jo jeg hatt first hand information. Blant annet da, at mjølka skal være til første klasse. Det er gøy å bli kjendis som er på TV. Kjendis? Nei, dette blir klippet bort, ikke sant? Dette blir klippet bort.